Takk, president. Det var den rørende omtanken fra flere i Senterpartiet har til Høyres alternative budsjett og vår distriktspolitikk for hele landet som fikk meg til å ta ordet, president. Det som forundrer meg med innleggene er at jeg hører veldig lite om det som faktisk er utfordringene i landet, president. Og det er at innbyggerne er avhengig av at man har kommuner som greier å levere tjenestetilbudet. Og når denne regjeringen får fagrapport etter fagrapport om at små, usentrale kommuner er overrepresentert i statistikken over kommuner som ikke greier å levere sine lovpålagte tjenester, så legges de rapportene i skuffen, president, for det passer ikke med Senterpartiets bilde av hvordan de vil at Norge skal se ut. Da snakker vi Norge anno 1960, president. Og det har jo på en måte blitt Senterpartiets problem i denne debatten, president. Det er en ærlig sak, men den bringer ikke Norge fremover. Så har det også vært litt kritikk av Høyres budsjettprioritering av det offentlige pengebruket på blant annet fylkeskommunalt nivå, president. Det er riktig at Høyre har et engangstrekk på 1 milliard til fylkeskommunene. Dette er da det offentlige som har penger og muskler til å kunne få omprioritert budsjettene sine, fordi fylkene har ganske mye penger på bok, president. Og vi gjør disse omprioriteringene slik at vi kan hjelpe barnefamilier, sørge for at vi har en god skattepolitikk, og ikke minst hjelpe veldig mange enkeltpersoner ut av en vanskelig tid, særlig når privatøkonomien er under press, president. Men hva er det denne regjeringen gjør? Jo, de går jo på besøk til de samme skattebetalerne og henter ut nesten 1 milliard kroner. For å gjøre hva da? Jo, for å lage flere fylkeskommuner og mer byråkrati. Og hva får disse skattebetalerne i retur? Jo, det er dårligere tjenester, president, dårligere kompetansemiljøer og høyere utgifter kommunalt. Det er resultatet av denne regjeringens politikk. Så jeg står ganske fint i den type prioriteringer, president. Og i og med at vi ikke har så mye tid igjen, så skal jeg i hvert fall ikke nå hoppe inn i debatten om Kristiansand, som er 400 potensielle ytterligere millioner kroner, sånn at vi får en regning på 1,2 milliarder kroner på å ta Norge bakover, president. Så dette er Senterpartiets politikk for landet, kort oppsummert. Så vil jeg jo avslutte med å si at jeg synes det er veldig skuffende å se at Arbeiderpartiet er, sånn sett, er fullstendig fraværende i distriktsdebatten, overlater den fullstendig til Senterpartiets reverseringsretorikk og snakker ikke om hva Norge trenger fremover, president.